Jeg heter Arild Knudsen, og det er misbrukerpersonligheten min som snakker. Ifølge politiet er det ikke lenger en hvit flekk på Norges kart der det ikke selges narkotika. Kjære Senterpartiet, dette er god distriktspolitikk. Opprettholdt forbudet, og vi har utbredelse av narko i alle landets kommuner. Her er det ingen sentralisering. Hvis man leser ut at man hater Hei, Bård! Hei! Hyggelig å se deg igjen. Da har vi Fremskrittspartiet, som er både er liberale, men samtidig har veldig som opportunister. Det er vel kanskje det største problemet, sammen med Senterpartiet. Kjempeopportunister. Men det er deres dag, så jeg gjør bare sånn som jeg får beskjed om av deg. Og får, liksom, så min rolle er bare å på en måte være, min, være meg. Og det er ikke min dag, så å si det sånn. Det er deres dag. Og hvis du går inn i alle tiltakene som jobber, så er det ikke rett. Altså, du blir fort veteran. Her ble det fattet en tak om at dere ikke skal kriminaliseres, ikke sant? Nå må vi få handling. Det er litt i den delen. Men som du har sagt hvert år, det skjer jo ingenting. Det stopper det. Klokken er halv ett nå, så går det like rett og slett. Ja. Det er en fem på vei. Hva har skjedd? Det at jeg har gått fem på. Jeg har en liten heis, da, så jeg tenker at jeg kanskje tar en litt og litt stor trapp. Ja, dere kan gå trappa, ikke sant? Ja, vi kan gå trappa. Tusen takk for tålmodigheten og ta oss med alt. Hyggelig, bare hyggelig. Det er hvert år, vet du. Ja, det er hvert år. Det er veldig fint. Hvor er jakka det? Ja, det er vanskelig å trekke på oss. Hei, Petter. Ja, hvordan går det? Vi er litt skuffet for at Dagsrevyen trakk seg. Jeg er akkurat 60 år, men jeg vokste opp i Lillestrøm på 70-tallet. Så vi på folk med rusproblemer og narkomane med avsky og forakt. Og vi var sinna på dem, og vi var redde for dem. Sant? Og det er denne holdningen som også veldig mange vil være preget rundt i Norge. Og de endringene vi skal gjøre fra politikernes side, skal bidra til å endre disse holdningene. Sant? Det er helt avgjørende. Så fra å flytte rusfeltet fra justis til helse, så skal vi samtidig bidra til på sikt å fjerne stigmatiseringen. Vi skal fjerne forakten og avskyen, ikke sant? Og vi skal få til en forståelse i det norske samfunnet at folk med rusproblemer hører hjemme i velferdsstaten, skal ta imot helsehjelp, og de tyngste brukerne skal bli sett på som syke, og de skal få den hjelpen de trenger, uten å bli sett ned på av samfunnet. Og det innebærer en stor forandring i måten vi tenker på, og i måten vi skal lage, bygge disse institusjonene. Når det gjelder politiet, så innebærer det en enorm endring i hva politiet faktisk skal gjøre. Politiet skal, når dette blir ferdig, slutte å jakte på rusmisbrukere, skal slutte å jakte på ungdom med bakhasj i lomma, skal slutte å permanente biler og patruljer i Brugata i Oslo. Nå irriterer meg noe helt jævlig hver dag, men jeg ser dem der. Politiet skal slutte med det, og de skal heller hjelpe til, sånn at de som er rusmisbrukere i dag får den nødvendige hjelpen de trenger. Jeg er litt usikker på om politiet kommer til å slutte med det de driver med. I fjor så gikk Aktis, Norsk Narkotikapolitiforening og Blå Kors ut og sa vi støtter rusreformen, og til og med begrepet avkriminalisering. Og da er det litt viktig, hva slags kultur er det vi har? Hva er den historiske årsaken til at vi kriminaliserer bruk og besittelse? Og hva har gjennom tidene vært begrunnelsen for? Fordi røttene for kriminalisering av rusbruk, det er rasisme i USA mot meksikanere, mot afroamerikanere, mot meksikanske innvandrere. Når det ble overført til Norge, så er det altså for å undertrykke svarte. Når rasisme ble forbudt,
som var røttene for den forbudspolitikken og medfølgende kriminaliseringen som vi har i dag. Men begrunnelsen har jo endret seg gjennom tid. Og hvis ikke vi kjenner til den historien og forstår den, hvordan verden kan vi da hindre at det bare blir en overføring av moralismen fra justis til helse? Det er mye bra i mandatet og opptrappingsplanen, men det er noe merkelig. For heller ikke med dette vil ruspolitikken falle til ro. Fortsatt finnes en grunnleggende motsetning. Myndighetene sier, noen av dem i hvert fall, rusrett passer ikke for alle. Det må jo bety at man skal kunne leve med rusbruk, slik en del gjør, men også som lovlydige borgere. Men samtidig skal det være kriminelt og ikke ville behandles, eller bli tatt med brukerdoser flere ganger enn loven har sagt. Jeg tror det kan bli en fin reform om vi får en virkelig helhetlig ruspolitikk, for å låne et titelord fra en stortingsmelding. Det motsatte av normalisering er moralisering i mine øyne. Og effektene av moralisering, det er noe som ikke er noe så mye å trakte etter. Der er det stigmatisering, der er det utestillingse, der er det irrasjonalitet, og der er det forakt for andre mennesker. Og det ønsker vi da ikke i samfunnet vårt. Og det må vi jobbe med som politifolk, og det må også mange andre jobbe med. Og i denne sammenhengen her, da skal vi snakke om hva doktor Yao Gulao, som jeg prøver også, uttaler sikkert feil, men han som er Portugals modellens far, har snakket om, når han snakker om hva som er årsaken til at de har lykkes med sin reform, for det har de gjort. Han sier, den største effekten har vært at vi har fjernet roten til stigma for ruslidelser. Noe som lar folk fritt, tale fritt og søke profesjonell hjelp uten frykt for sanksjoner. Så, og det er da, er ikke det normalisering? Så normalisering må det være noe bra, vi får ta tilbake det ordet. Normalisering er bra. Vi klarer å ha et normalt forhold til hverandre. Om du er politimann, om du er rusbruker eller misbruker, så har vi vel alle vårt å stri med. Vi har vel alle vårt å slite med. Og politiet har gjennom narkotikalovgivningen fått et universalverktøy som er med til å bruke, som kan brukes i alle situasjoner. Et universalverktøy som vi ikke klarer å legge fra oss. Det klarer vi ikke med mindre stortingspolitikerne evner å ta det ut av hendene våre. Og det bør dere gjøre, for det verktøyet er en hammer. Og en hammer, den er virkningsfull, men den skader mer enn den hjelper de som trenger hjelp. Så de som trenger oss mest. Bruk rusreformen til å gjøre noe med den situasjonen der, tenker jeg. Ta hammeren ut av hendene våre. Sørg for at det igjen blir mulig å møte andre med åpne hender. For på sikt så vil politiet takke dere for dette. Og vi forstår egentlig at en god, varm, sterk og tydelig hånd, med det åpen hånd, så oppnår vi så veldig mye mer enn å møte med denne. Ja, politiet blir en del av løsningen, ikke lenger en del av problemet. Det var veldig godt å høre. Jeg skulle ønske hele Stortinget var her og hørte disse innleggene. Dette skulle jo vært gjengs mening om hvordan vi skal løse dette her. Så jeg håper dere som i hvert fall er her, som jeg er så glad for, tar det tidligere, og at dere får tilsendt innleggene som har blitt holdt her etter hvert etter møtet. I sykeutvalget så har vi en, vi er en broket forsamling, og en usystematisk og usammenhengende gjeng, med noen veldig få unntak. Så vi følger med å få høre historier fra her og der, og prøver å lytte til hva folk har å fortelle, og hva folk mener selv. Så at det er vår inngang. Vi spør, hva syns du om rusreformen? Hva syns du skal være? Hvordan syns du ting skal være fremover? Og i den forbindelse så har vi også reist rundt sammen med folk og hjulpet folk som har vært blant annet i ansvarsgruppemøter i LAR. Og jeg har lyst til å fortelle om en person, som en av flere som vi har vært sammen med
Det er en dame. Hun er snart 60 år. Hun er ikke her, eller er ingen som dere vet hvem er, men denne personen er altså 60 år, har vært 45 år på gata. Var vel aktivt på gata fra, i Oslo fra hun var 15 år, så hun har altså vært 45 år det vi da kaller rusbruker, rusmisbruker, alt ettersom hvilke ord man velger å bruke. Har brukt alle typer medisiner og rusmidler i denne perioden. Siste 20 årene i LAR, og har hatt tiltagende bivirkninger. Så kommer vi på et ansvarsgruppemøte, og nok så nedslitt medlem som vi har med, fordi siste halve året så har han ikke klart å utnytte den medisinen for å få utlevert med gode henteordninger, men later som hun tar medisinen fordi den er så ubehagelig for henne at hun kaster den opp. Hun får den ikke i seg. Kropp, en ting er bivirkningene, noe annet er ubehaget, tredje er at kroppen rett og slett støter den fra seg. Hun får den ikke i seg. Hun har LAR-medisin på somatisk grunnlag, og har vært erklært liksom, terminal, ikke, om ikke terminal, men altså med forventet kort levetid lenge. Så hun har overlevd alle disse her dødsdommene, og holdt på med dette her lenge, men hatt veldig lite med selve systemet å gjøre, så hun har altså gått lenge uten medisinering. Så hun er altså erklært behovstrengende, og livstruende i en livstruende situasjon uten denne medisineringen. Men som gammel bruker, gatenarkoman, eller hvilke ord man da bruker, så har hun da funnet seg sine ordninger. Hun har funnet andre måter å ordne seg på. Har kontakter og sørget for å klare å ordne seg i hverdagen, og har også funnet andre måter som involverer å reise ut av landet. Så hun klarer seg, men nå har vi altså havnet på et ansvarsgruppemøte, hun vil naturligvis ikke fortelle om dette på dette møtet, for det er hun redd for konsekvensen av. Så hun forteller ikke ordentlig hvordan hun har det, men jeg insisterer på at hun skal fortelle at hun faktisk ikke klarer å ta medisinen sin. Så hun forteller det, og hva sier de da? Der sitter en sosionom med ansvar for henne. Det sitter en sykepleier i LAR, overlegen i LAR, eller legen som bare bestemmer over henne. Han har aldri vist seg, aldri møtt. Og så sitter fastlegen der. Så sitter hun sitter og har altså akutte behov, og har altså en livstruende situasjon. Og så sier de, etter å ha tenkt seg nøye om, og funnet på en hel masse andre ting de også vil snakke om, de vil blant annet i denne situasjonen her gjerne gjøre dette årlige, denne årlige brukerintervjuet med henne, sitter hun, og så sier de, ja, du kan om 3 måneder begynne opptrapping på Subutex. Det er den forståelsen du møter. Altså, denne dama burde jo vært hengt opp i glass og ramme på veggen. Du er en overlevende fra Slottsparken. Det er ikke mange igjen. Vi burde ta vare på hver enkelt, men hun står altså der og blir møtt med et system som rett og slett gjør så mange verdighetsvurderinger av henne, og mistror henne på alle mulige plan. Hun oppsummerer på mange måter de stemmene som vi i Skyggeutvalget prøver å ta med og supplere rusreformutvalget med. Da vil jeg først si at jeg er svært glad for at du tok med politiet ikke skal jage etter besittelse av hasj hos ungdommer og voksne. Mm. Og da er jeg tilbake til endring av lovgivningen, som jeg bekymrer meg for at hvis de ikke endrer legemiddelloven, så vil det føre til at FN estimerer det at 90% de får ikke nevneverdige problemer med sin stoffbruk. Sånn at vi skal flytte det fra straff til helse med et forbud i bakgrunnen som en pisk. Sånn at det vil si at disse nevnene kanskje vil måtte henvise friske folk inn i hjelp. 90% har ikke særskilt nevneverdig, akkurat som folk som har alkohol, flesteparten er ikke avhengig, flesteparten trenger ikke hjelp. Skal Stortinget måtte bevilge penger til friske folk og tvinge dem inn i denne hjelpen, så kan det føre til 2 ting som er veldig alvorlig. Det ene det kan føre til er en sykeliggjøring av den gruppen, utviklingen av psykosomatiske sykdommer. Det andre er at de som faktisk trenger hjelpen,
De blir trengt tilbake i kø. Vi opptar gode hjelperessurser til mennesker som ikke har behov for det. Så det, jeg ønsker jo veldig sterkt at bruk og besettelse også er verv til eget bruk, i det minste må bli legalisert. Altså, med dette tenker jeg at vi avslutter det møtet. Det helt fantastisk å møte dere. Det har lært veldig mye av det her, og jeg har tenkt å tilby dere som har lyst. Vi får dele oss i to. De som har lyst til å gå ut, kan gjøre det. De som har lyst til å bli igjen på en bitte liten tur på Stortinget, de er velkommen til det. Dere kan få lov å komme i den berømte vandrehallen, og vi kan gå inn i stortingssalen. Det ikke sikkert noen har vært der før. Så nå vi i den berømte vandrehallen. Så når det er masse møter på Stortinget, og det mye fart og spenning her, så er det som her vi står og krangler med hverandre og blir intervjuet og sånn. Vandrehallen ser mye større ut på TV. Ja. Så her, hvis, men ikke spør meg om den kunsten, for det er ikke du redd men, men det er jo vanlig sånn selfie-sted at man står der og tar bilder foran den kunsten. Det var det jeg mente vi skulle gjøre med den. Nå skal vi inn i salen. Tusen takk for at dere kom. Jeg gleder meg til å se dere. Ja, vi i Foreningen for Human Narkotika Parti er litt skuffet over opposisjonen som ikke gikk med på, slik at vi fikk et flertallsvedtak akkurat i dag. Men i morgen. Men jeg møter deg nede.